pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens og episode 22, som vi har kalt Har ChatGPT blitt dummere? Eva, det jo sånn at når vi jobber med teknologi, så vi ofte vane med at teknologiutvikling over tid gjør at ting stadig blir bedre og bedre. Kan det virkelig være sånn at språkmodeller blir dummere? Ja, det kan sannelig lure på, fordi som jeg har sagt mange ganger før, så synes jo jeg at det en ganske stor forskjell, for eksempel i hva slags versjon av ChatGPT jeg sitter i. Og jeg ser jo at det jo mange som peker på at de har blitt litt dummere etter hvert. Og det skulle vi jo ikke forvente, egentlig. I august i år så kom det ut en artikkel fra to Stanford, en Stanford og en Berkeley-professor. Den heter How is ChatGPT's behavior changing over time? Og sier, og mange medieoppslag har denne artikkelen skapt, Eva. Sier artikkelen virkelig det at språkmodellene blir dummere? Nei, den sier egentlig ikke at de blir dummere i den forstand. Det de peker på er at den har blitt mindre nøyaktig på den ene siden, og sånn sett kanskje da svarer mer feil, og hvis man da skal si at det en definisjon av dummere, så kan det nok tyde på at i hvert fall i noen typer oppgaver at den har blitt litt dummere da. Og det andre er jo at den endrer litt på språket, men den, i forhold til hvor mye den sier. Og det jo sånn at noe av utfordringen med ChatGPT er at OpenAI veldig lite transparent i forhold til hva de gjør. Så at de har jo egentlig ikke noen konklusjon på at den har blitt dummere i seg selv, men sier at den har endret oppførsel over tid, det som egentlig står. Og når jeg hørte disse nyhetsoppslagene, så stusset jeg veldig, for at jeg som lever i en verden og bruker ChatGPT 4 hver dag, jeg har ikke merket at ChatGPT 4 har blitt dummere. Ja, jeg jo litt uenig med deg, fordi at jeg synes jo det at ChatGPT har vært litt lunefull. Og jeg bruker jo ChatGPT 4 veldig mye. Og spesielt i forhold til at den har blitt litt dårligere av og til, den begynner å skrive helt andre ting enn det jeg spør om. Jeg ser når vi har lagd litt mer kompliserte ledetekster, så fungerer det godt en periode, og så plutselig så begynner den å finne på helt andre ting. Og som jeg skriver da, at det var ikke dette jeg ba om. Og da den jo selvfølgelig fortsatt veldig høflig, og så sier jeg, jeg beklager, jeg prøver på nytt. Så ofte må jeg liksom få den tilbake på sporet litt, og da tenker jeg, så dum du tenker jeg av og til, så at kanskje jeg litt enig at den har blitt litt dummere av og til, i hvert fall tidligvis. Jeg kan være enig i at jeg trodde at dette med at han får error, altså feil i generering av tekst, det trodde jeg skulle være forbi når jeg betalte for ChatGPT 4, men det ser jeg jo stadig skjer ofte. Men for å avklare dette da, denne artikkelen som har skapt alle medieoppslagene, den har sjekket ChatGPT 3,5 opp mot ChatGPT 4. Ja, og det de har gjort, det jo egentlig og gjøre, jeg håper å si, en ganske grundig gjennomgang på to tidspunkter. Og hvor de har sett både på hvordan ChatGPT 3.5 og ChatGPT 4.0 har oppført seg, altså hvordan de har svart, og de har jo lagt opp til noen ulike typer oppgaver. Det første er matematikkproblemer, og vi vet jo fra før det at ChatGPT, om det 3.5 eller 4.0 versjonen, ikke har klart seg så bra på det. Så har den tatt opp dette her med litt sensitive eller farlige spørsmål, og det jo litt det som vi har vært inne på før, at her har den blitt kanskje litt woke, så at det kan jo være at man prøver å gjøre noen justeringer for å unngå den kritikken, og så har det hatt litt uante konsekvenser andre steder. Det kan være en mulig forklaring på at noe skjer. Det samme med meninger. Nå har jo ChatGPT hele tiden, uavhengig av versjon,
egentlig snakket om at jeg har ingen mening, jeg en AI. Så det noe de har tatt inn, og så har de da det som de kaller for multi-op knowledge intensive questions. Dette jo mer resonering, altså større ting. Det litt sånn, disse litt større, kompliserte ledetekstene, hvor man på en måte skal følge det som de kaller chain of thoughts, altså en sånn resoneringsrekkefølge, at den da har litt problemer med å holde tritt med det. Og det jo, har jeg jo sett selv også på ting jeg lager, at selv om du enten ber den om å på en måte forklare hvordan den tenker, eller du på en måte skriver inn, sånn skal du oppføre deg, så får den litt problemer med å holde tak i all informasjonen. Det noe av de tingene som de peker på her, at selv om at man gir grunninstruksjoner, så har den litt lett for å glemme bort litt ting, eller gjøre ting litt annerledes over tid. Så har de sett på det å generere kode, og da har de jo testet i forhold til om det en kode som kan brukes eller ikke, sånn direkte. Som de har målt dem på, så har de sett litt på i forhold til det å, besvare en prøve. Og de har sett på visuell resonering, altså her noen bilderuter, hvilken bilderute kommer som den neste. Og det jo også typisk en sånn ting som språkmodeller kan ha litt utfordringer med, fordi de rett og slett handler om språk. Så det de tingene de har testet etterpå. Og så skal vi være synsere som man får lov til å være i en podcast, og så skal vi filosofere litt over hva kan dette skyldes da? Og som du var inne på helt i starten, Eva, så det jo en kjempeutfordring med at vi vet ikke hva som skjer, at ChatGPT holder kortene tett til brystet og ikke forteller om de forandringene de gjør. Ja, og der det jo veldig, veldig mange ulike hypoteser som dukker opp, og det jo det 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 hypoteser. Vi kan, sånn som denne artikkelen viser da, så kan vi jo på en måte gjøre noen funn, og så si det at når vi testet dette på dette tidspunktet, og vi testet akkurat det samme på det neste tidspunktet, så ser vi at det en forskjell at han svarer bedre eller dårligere, eller sånne ting. Det jo det man ser som resultat. Men hvorfor det skjer, jo bare hypoteser, og da finnes det mange. Den jeg tror på, la oss starte med den med en gang, de har altså testet i mars og juni i denne artikkelen. Og så har jo ChatGPT, mellom de to tidspunktene, så kommer jo de med en betalingsversjon av ChatGPT-4. Rett etter sannsynligvis de første forsøkene her har skjedd. Og det ville være en veldig amerikansk businessmodell å slå ned kvaliteten på gratisverktøyet og øke kvaliteten på betalingsverktøyet. Og så det jo ikke noe tvil om at det tar enorme dataressurser, og det skulle være veldig rart hvis gratisressursene ble gratis over tid. Man skulle tro det ville tappe selskapet for penger, for det kreves veldig store dataressurser for å generere de svarene som kommer ut av ChatGPT. Ja, jeg, som jeg har sagt mange ganger før, jeg synes jo det stor forskjell på 3.5 og 4.0, og jeg betaler jo også for 4.0-versjonen og synes at jeg får bedre kvalitet, så at det at den på en måte kanskje har mer datakraft bak seg enn 3.5, det tror jeg nok tilfelle. Og det klart at her har jo bruken eksplodert veldig. Og det jo en sånn ting som vi har sett med andre tjenester også, at når det plutselig kommer veldig mange brukere på, og man må bruke store mengder datakraft, så blir det enten veldig sent, eller så må vi gjøre ting enklere. Det ikke sikkert at det en så dårlig hypotese i seg selv, Magnus, og så får vi liksom krysse fingrene for at de klarer å løse den skaleringsproblematikken. Da. Og 3.5 jo fortsatt ganske rask, og da blir det motsatte konklusjonen da, at de har snevret inn på datakraft per søk, min gjetning, og jeg vil poengtere at det en gjetning i så tilfelle, så nå er vi profeter og ikke akademikere. Ja, det en annen hypotese som også har florert ute, det jo at
det brukerne som har gjort språkmodellen dummere. Ja, for human enforced learning kaller vi det når vi trener opp en språkmodell, og den hypotesen den går på at når vi har trykket på tommel opp og tommel ned på svar vi har fått ut av språkmodellen, så har vi vært med på å være for dårlig kvalitetssikre av teksten, så vi har på en måte lært opp språkmodellen til rett og slett å gi dårligere svar. Ja, og det kan jo også være sånn at når du får veldig mange, så kan det være at man begynner å ta inn, jeg holder på å si, detaljer som kanskje litt uvesentlige, som på en måte mer tåkelegger det hele enn å gi klare svar. Det som litt utfordringen, som har blitt pekt på også flere ganger, det jo at vi vet ikke helt hvordan det blir brukt, og hvor mye det blir brukt, og når det blir brukt, og når på en måte dette blir implementert i denne løsningen. Så at, det derfor det bare må bli en hypotese det også. Jeg hadde en prat med produkteieren for Microsoft i Norge, og han sa at de ikke brukte de dataene som ble generert i Bing i Norge til å trene opp språkmodellen videre. Det han sa til meg at det så utrolig dyrt å trene opp en språkmodell, så det gjør man veldig sjelden. At man bygger på denne opptreningen av ChatGPT-4, så justerer man riktig nok dette filtret som ligger over mellom spørringen og språkmodellen, men det å trene opp språkmodeller, det gjør man ytterst sjeldent. Og derfor det en hypotese som lite trolig, tenker jeg. Ja, samtidig så gir det jo litt mening dette med treningen, da. Altså at man får liksom tilbakemeldinger på dette godt eller dårlig svar, for eksempel. Sånn at man på en måte kan justere seg inn, det jo en sånn type trening. Men hvis du sammenligner det med sport, da, så det jo klart det at man kan jo trene mye, men trener man feil, så blir man ikke noe bedre om man får skader. Så det kanskje litt sånn man kunne ha tenkt seg det, men man sagt, dette vet vi jo ikke, så det bare en mulig forklaring av mange. Har vi flere hypoteser på hva som dette kan skyldes? Nei, egentlig ikke så veldig mange mer. Det de som på en måte de gjennomgående hypotesene rundt dette her. Og så det jo selvfølgelig, vi må jo også tenke det at jo, det vi kaller det kunstig intelligens, men det vi snakker om en språkmodell. Den skal produsere tekst. Men noe av det som vi ikke har snakket om, som kommer litt fram i denne rapporten, det jo at det som man ser en stor utfordring, den fortsett fra at den kan være unøyaktig, og at språkdrakten endrer seg. Hvis du har laget et eller annet lang og fin og god ledetekst for at du skal få ut på en måte i et bestemt format, for eksempel noen informasjon, så kan du ikke, det blir veldig vanskelig å få det samme resultatet hver gang du gjør det. Og det kan skape en utfordring for bedrifter som på en måte skal integrere dette i sin daglige arbeidsflyt. For da plutselig, en dag kommer du ut på denne formen, en annen dag så kommer du ut på en helt annen form. Og da blir det veldig, veldig vanskelig å ta det i bruk på en god måte, så at de sier at bedrifter som integrerer språkmodeller i sine arbeidsprosesser er nødt til å monitorere disse endringene over tid, sånn at man klar over dem. Det står det ganske tydelig. Og der kjenner jeg meg igjen litt rann, Eva. I forrige episode så hadde vi en lang prompt som ble en slags veileder for eleven. Og vi opplevde jo i løpet av 14 dager før, så virket denne ledeteksten. Og akkurat når vi skulle spille inn forrige episode, så virket den ikke. Og da måtte vi gjøre noen omgjøringer på ledeteksten og be den tenke mer stegvis for å få den til å fungere igjen. Så det må være veldig fortvilende, tenker jeg. Det mange som begynner å bruke språkmodellen som en aktiv del av arbeidshverdagen sin,
og så at dette verktøyet plutselig ikke forutsigbart, det tenker jeg ikke så bra. Nei, og det jo det litt det jeg ser også, som har veldig mange sånne lange ledetekster som jeg bruker. Og når det da kommer ut i en form, ikke sant, jeg har fått lagd det til akkurat sånn som jeg ønsker å ha det, og så neste dag så kommer det noe helt annet ut, da blir det litt fortvilende, og det klart det at for meg som person, så det bare litt sånn småfrustrerende for øyeblikket. Jeg kan på en måte spørre opp igjen og si, nei, ikke akkurat helt sånn, jeg ville ha det heller sånn, nei, kan du gjøre det lik dette eksempelet her, gjøre det på samme måten. Jeg har sett at jeg må liksom starte flere samtaler på nytt for å prøve å liksom få ut akkurat det samme som jeg ville ha før. Men jeg kan jo tenke meg at hvis jeg nå skulle ha for eksempel produsert en mengde brev da, som skulle være likelydende i sin art fra dag til dag, og plutselig en dag så kommer det ut akkurat som jeg vil ha det, og neste dag så kommer det ut noe som ser helt annerledes ut, og kanskje til og med handler om helt andre ting enn jeg egentlig har spurt om, ja, da har du et problem. Og spesielt for oss under opplæring da, altså vi har forberedt oss til etter hvert håper vi jo at vi får databehandleravtaler slik at vi kan bruke språkmodellene med elevene. Så her blir det jo ikke snakk om å vende bunken i hvert fall, at vi kan bruke samme undervisningsopplegg som året før. For her blir det sånn at det utvikler seg over tid. Og jeg tenker at det der blir faktisk et seriøst problem. Jeg har sagt lenge at det et demokratisk problem, at vi ikke vet hvordan ChatGPT har lagd algoritmene sine. Nå ser jeg også at det et praktisk problem at de på en måte har enerett på å vite hvordan denne algoritmen fungerer. Ja, og jeg tror at dette kanskje en sånn, og håper at det en barnesykdom, at det vi ser et resultat av at man prøver å rette opp noe i en ende. For eksempel så vet vi jo dette med, vi har jo selv sett at den har blitt mye mer sånn politisk korrekt og ulike meninger, og det en del ting hvor, som den sensurerer bort. Jeg har jo blitt trua med å havne på en sånn, bli stengt ut i en periode fordi jeg spør om ting som ikke tillatt ifølge regelverket deres, men jeg har testet ut av det, får jeg nesten si. Og kanskje det sånn at når man prøver å skru den litt strammere til igjen enda, da, så får den disse uante konsekvensene i andre ender av programmet. Så vi får håpe det en barnesykdom. Vi krysser fingrene og lar det være siste ord, men vi fortsetter å monterere dette her, for dette jo spennende i forhold til den fremtidige utviklingen og hvordan vi bruker språkmodeller i hverdag og jobbsammenheng.